Jeg driver og daytrader SAS og Norwegian. NAS, N-A-S. Jeg tikker han for Norwegian. Og der ligger det helt flatt nå. Og jeg har en ordre som ligger på 40 øre cirka. Men den blir nok ikke utført i dag, og jo nærmere det nærmer seg slutt, så sletter jeg ordren, for den ligger jeg ikke med til neste dag, altså. Norwegian. SAS kan jeg ligge med til neste dag, og der er det turbulens i dag, for den kjøpte jeg på 2.11, og han var nede i A80, og jeg, den er ikke så redd med for å sitte over noen dager, så det brydde meg ikke så mye om, men jeg prøver jo å selge den i løpet av dagen. Men det vet jeg ikke om jeg får til. Men det er viktig når du trader å ha det tekniske bildet klart. Uansett hva folk mener om candlesticks og Bollinger Band og RSI og DMI som jeg bruker. Og hvis du ser her, så default, jeg har ulike farger på ulike frekvenser. Dette er jo da 10 dager. 10 dager og 10 timestarter. Og der ser en, her kan jeg bli, når jeg ser på dette kan jeg bli knallnervøse. Og her er det i hvert fall 2 svære kråker og en lite kaja. Eller 2 svære svarte ravner som sier huset brenner, kom deg ut. Det er på timestarter. Men siden jeg ikke er redd for å sitte med en aksje, og det kan være en investeringsaksje også, så bryr jeg meg ikke så mye. Og hvis jeg ser på year to date, altså til i dag, så er det at jeg har en annen bakgrunn, sånn at jeg vet at jeg er på en annen frekvens. Jeg har en blå bakgrunn der. Og da ser jeg at der har jo DMI, der er det kjøpsignal, det er ikke noe salgsignal på dagdata. Og dagdata, da kan du si at du er en posisjonstrader. Men hvis du går opp på ukesdata, når du ser her, hvis den går på ukesdata da, så er det en annen farge igjen som bakgrunn. Og da har jeg SAS over 2 år. 2 år, og periodisiteten er ukes. Og her har en det jo på, her på skjermen nå, SAS. Så det er veldig bra å følge med der også, for derfor kan jeg bare sitte og drikke kaffe og slappe av. Jeg er alltid litt nervøs når jeg trader i Norwegian, men ikke sånn som SAS. Da gjelder bare med å ha. Og du kan si at det er kanskje denne frekvensen jeg opererer med på i SAS, altså som posisjonstrading. Og der ser en at, så jeg går ned her, så ser en at det nettopp er et kjøpsignal der. Ikke sant? Så når markedet stuper så blir alle nærsynte. Men det gjelder å se langt frem og tenke på, kan jeg sitte med denne dag, aksjen til neste dag, det kan jeg med SAS. Men det våger jeg har enda ikke tatt på å trade Norwegian. Men det prøver jeg alltid å komme meg ut i løpet av dagen. Og jeg anser det som en katastrofe hvis jeg ikke kommer ut i løpet av dagen. For der så en jo da at hvis jeg går her nå tilbake til SAS, kan vi se om han har kommet enda lenger oppover. Da har jeg greit enda ikke selv han med fortjeneste i dag. Jeg kjøpte på 10. Ja, 2.10. Jeg kjøpte på 2.11. Og nå det gjelder det bare, det beste er jo her at han kommer opp i 220 over der, så kan han legge en stopp under den. Vi kan legge en stopp under 225, for eksempel, som jeg håpte å få selge på. Da har jeg 15 øre på 5000 aksjer. Så det blir jo litt. Men her ser en jo at lav har vært 1,80, så det som jeg tenkte, men jeg vågte ikke kjøpe der. Kanskje han skulle bryte enda lenger nedover. A80, men de som kjøpte på A80, de kan sikkert selge noe. Han skal sikkert opp i 230 da.
Jeg må følge med når en årlig gevinst, noen tatt gevinst. Men det ordrebildet her er innmari viktig å følge med på. Og her må en se spesielt på venstre og høyre side om det er en overvekt av vår kjøper eller selger på ulike kurser. Og store ordre som små ordre, det er jo bare pump og dump. Forstår du ikke hva jeg mener med det? Det er egentlig manipulasjon da. Men børsen bryr seg vel ikke om det, for da måtte de drive hele tiden. Men det er nok noen som sitter pumpa og dumpa her på små ordre på 100 aksjer og 10 aksjer. Men det er, altså når du følger med der, SAS igjen, kan du lene deg ganske mye, selv om det er ikke, det er ikke mer enn 2 decimaler der, så er det jo ikke så innmari bra da. Du vet jo ikke de nøyaktige kursene her nå. Men nå kunne jeg altså solgt meg for tjenester, man var helt nede i 80. Jeg prøver å selge på 225 rundt om der, og helst litt høyere hvis de greier det også. Men det er litt, altså trading, det kan jo være bra å drive med trading. Altså, jeg driver ikke med trading på 20% av, nei, ikke 10% av porteføljen engang. Mesteparten er jo langsiktige investeringer i avkastningsaksjer, og Frontline falt jo kraftig i dag, på grunn av at de hadde jo mye bedre, en halv milliard i overskudd, men de ble logget ut også. En halv milliard i overskudd, men og la ut god resultat, men delte ikke ut utbytte på grunn av usikkerhet, og det er jo helt profesjonelt. Og hvis Frontline faller under 50, så jeg satser på 1000 Frontline-aksjer, de har jo hatt en yield på opp i 33%, avhengig av hvilken kurs du kjøpte den på. Så Frontline skal jo mer hvis den faller under 50 kroner. Og jeg sitter med snittpris på 58, men det er der han ligger nå, aksjen. Jeg kunne solgt den, men det er ikke en trading-aksje, det er en investeringsaksje på grunn av yield.